han og så videre, da, så vi følger gangen. Vi kan jo begynne å se, altså bare se hva er det du skal fylle inn og sånn, ikke sant? Men prøv ikke begynne å fylle inn noe før du får det. Så det er så, de som er David, hvem er det? Er dere her, alle sammen? Begynn å fylle inn og lage en sånn forespørsel. Fyll inn i det her. Og der dere er usikre, så bare gjett. Det er ikke noe veldig viktig. Eller spør meg. Eller hverandre. Dere som ikke fyller i nå, kan jo bla litt i boka der, og så se på deres rolle på de neste sida, eller sida deretter. Der, ja. Ja, riktig. De delte ikke ut, nei. Ok, hvordan går det? Er David begynner å bli ferdig, eller? Ok, du er allerede sendt videre. Ok. Alle David er ferdig? Hva du er? Du må vente litt, så du får inn en faktura fra leverandøren. Så jeg skal ikke skrive her? Ja, du kan gjøre det for å leke det, men du skulle ikke gjøre det egentlig nå da. Du som er leverandør, du bare, ja, du, ja, akkurat. Så du fyller ut fakturaen og sender til dem, når det blir, når vi kommer dit. Ja, ja. Ja, men bare ta opp mobilen og ring du, det er greit for meg. Så de som, selvfølgelig blir litt venting på de som ikke gjør det akkurat nå, men de kan lese litt da på sin rolle i boka. Akkurat leverandørenrollen er jo ikke beskrevet her. Det er jo salg. Det er neste kapittel egentlig da. Du var leverandør, og nei, det var jeg som var for dere, ja. Stemmer det. Du har fylt inn den her, ja. Du
skjønner ikke at man skal skifte noen sanger. Hvem skal sanger til? Der er til en leverandør. Og hvem er det som skal selge det her til deg? Skriver det. Det står øverst der. To produkter fra leverandøren Black Widow Skateboards. Ja. Så det er den som er, og er ship to. Det er jo den du skal, hva det kan bety. Det er hvem man skal sanger til. Ja. Og, men skal skrive Merete, eller skal skrive en David? Bare skriv om Merete, du, sier at det er hun som er på lagret som skal motta det. Nei, det er ikke motta det. Ja, det står faktisk David her da, men det er jo Tim lenger ut, ja. Så det var litt sånn, det boka ikke alltid helt konsistent da. Så det var bra du så. Men, skal vi sende den til å gjøre nå? Ja, gjør det. Så får hun nå gjøre. Så du stilte, og du skal motta det. Ok. Hvor langt er, hvor er det havnet her nå? Nei, jeg er leverandøren, nummer 5. Og kom den allerede, ja. Og du var? 4. Ok, ja, du har ikke fått noe enda. Nei. Akkurat. Innkjøp. Skal vi se hva du var nummer? Jeg lagerarbeider. Ja, akkurat, så du venter til du får inn noe. Men hvordan vet du prisen? Nei, det står der. Det står en leverandør også på tavla, den står jo i boka, og den er Black Widow Skateboards. Så for eksempel på den siste gruppa så er jeg leverandør, så jeg representerer Black Widow Skateboards. Ja, hei. Ja. Hold på ordentlig papir, henne. Lagerarbeiderne skal fullføre her. Ja, skal vi se, nå er du på innkjøpsrekvisisjon. Det var han som var nummer 1. Så du fylte ja, ut, og det var greit. Og det men det liksom, er litt sånn som vi skal fylle oss ut nå. Så innkjøpsrekvisisjon, dato, ja, det står her. Og når skal det leveres? Står det ikke noe? Eller hva så? Er det bare å finne ut? Du er innkjøpssjef, du? Nei. Hva du var? Lagerarbeider. Åja, nei, men det, du, hvem er det som var innkjøpssjefen da? Hvem var sånn nummer 2? Du er nummer 2. Jeg er nummer 2. Ja. Men det står jo på den lappen her. Nummer 2 lagerarbeider. Åja, unnskyld. Jeg bare så på, jeg bare tenkte logisk rekkefølge. Ja. Sånn at... Nei, så skal jeg råkje. Det er innkjøpssjefen som skal få den her først da, og lage en innkjøpsordre. Ah ja, ok. Ja. Så da så det er den skal som han var ikke begynne da? Innkjøpssjefen? Eller, han var nummer 1. Han står nummer 1 lager. Nei, åja. Det er warehouse manager. Det er lagersjefen, det er nummer 1. Ja. Og så, den som skal så motta den her, det er innkjøpssjefen. For den her bare sier, ok, han ønsker å kjøpe inn det. Nei, den, du får jo det når det kommer inn på lagret da. Da, når du, varen kommer inn. Ok. Hvis du er Tim. Så da, det er først når varen kommer inn. Yes. Som nummer 2 i prosessen. Ja. Så det var litt, du har rett, det burde endre det der, så det, for det ble litt ulogisk nå, for det her numrene her var ikke det samme som rekkefølgen. Altså, så kan man bare glemme disse numrene. Ja, riktig. Ok, det var litt forvirrende at det står sant, på rollene 1, 2, 3, 4, 5, men det betyr ikke rekkefølgen på det dere skal jobbe, sant? Så for det kunne være litt forvirrende, det ser jeg nå, det skulle endre neste gang så det stemmer. For at, så det begynner jo med den øverste nummer 1, det er riktig, men så etter nummer 1, hvem som skal i action da? Ja, innkjøpssjefen. Og så da sender jo den innkjøpssjefen ut til supplieren. Og han gjør vel egentlig ingenting nå i
her da, men så fordi at det står ikke beskrevet, for vi kjører jo internt nå, så leverandøren er jo ekstern, så han er litt senere. Så etter treeren så kan vi anta at hva som skjer etter at innkjøpssjefen har gjort noe, er noen som har kommet dit. Han har sendt ut innkjøpsordren, og så hva som er neste steg. Her ser vi, så vi må følge det her, sant? Sånn at det her er, skal vi se, hadde en med navnene på oss, så er det enda. Her var med navn og greier. Så her ser vi litt enklere hva hver enkelt skal gjøre. Så her ser vi leverandørene ikke med på det her, men så er det de som er internt i selskapet vårt. Så nummer 1 var David, han lager den. Nummer 2, Martha, hun lag og sende innkjøpsordre, men fyll også ut noe på innkjøpsrekvisisjonen. Sant? Nummer 3, da først kommer han Tim på lagret inn i bildet, for da kommer varene inn, mottar varene. Og da han skal ha en packing list og en goods receipt dokument, må han lage. Packing list skal komme med, så den kan leverandøren ta og lage den packing list. Så dem som er leverandører, hvem er det? Det var jeg og så ta packinglist nå, og så fyll ut den. Ser du hvor den er? Pakklista. Ta og fyll ut den, pakklista. Prisene og det, ja. Her var det. Så disse leverandører fyller ut en pakkseddelen, så har vi den klar. Purchase and packing list. Order date. I dag er det den. Altså den har leverandørene skulle ha fått innkjøpsordren. Hvem er den gruppa som jeg var på, den siste gruppa? Har leverandøren fått innkjøpsordren? Bra, da vet du. Hvordan jeg får fra dere? Hvem som var innkjøpssjefen? Det var du det? Ok. For jeg må ha den for å kunne fylle ut pakklista. Så se hva du har bestilt. Thank you.
Ok, nå skal vi se hvor langt vi kommer. Her jeg som leverandør nå. Ordren ja, her. Nei, rund bare av litt. Er det noen av leverandørene som har mottatt innkjøpsordren? Ja. Bra. Hva gjorde du da? Ja. Og så lager du faktura, ja? Bra. Og lagde du en sånn her pakkliste også? Nei. Det bør du... Ja. Skal vi kaste et blikk på tavla her nå? Hvor er vi henne her? Sant? Det er litt varierende. Sant? Her var David. Begynte her. Det var gjort. Alle gjort det? Ok. Neste. Det var Martha. Den som er det. Mar. Da, den får jo forespørselen som lager innkjøpsordret. Den skal jo sendes ut av bedriften. Og nå leker jeg at, ok, leverandøren Per på den siste gruppa så var jeg som var leverandør. Så jeg sitter og venter. Nå er jeg fremdeles. Er det flere som venter på innkjøpsordret som er leverandør? En. Der ja. Hvem er det som er innkjøpssjefen? Har du, hvordan går det med innkjøpsordren? Har du sendt den til leverandøren? Hun har ikke fått noe. Leverandøren har ikke fått noe ordre. Det stopper opp. Skal vi skrive det på vekt, egentlig? På? Ja, hvis du bare skriver på noe. Du kan se i boka som forslag, men bare gjett noe. Det er greit å ha det med. Ja, han får den inn igjen. Sant? Du ser jo her at jeg selger jo noe. Så jeg lager jo, jeg som er leverandør, jeg lager jo pakksedelen, og så putter han opp i eska, og så sender han til han Tim her da. Og han åpner jo, han bare ser på pakksedelen, men han lager jo en varemottakskvittering. Så den som er leverandør, han må lage og sende en pakkseddel, og lage og sende en faktura. Men det er jo, det står ikke akkurat det så mye om den i boka da. For det er jo eksternt, så vi bare antar at det skjer, men vi skjønner det, så vi gjør det. Så nå fikk jeg den inn. Customer, kundekontakt. Nei, kanskje det sto her, så vet litt. Du har jo, altså nå... Jeg som leverandør skal jo skrive på kundekontakt, og da burde jeg sett på innkjøpsordren og sett, men du har glemt å signere, du. Du må sette navnet ditt, jeg skriver det fint, så jeg ser det. Det skal alltid gjøre det. Men da må, jeg skal skrive det her da, hva du heter? Bernt. Bernt. Customer, da skriver jeg Bernt. Og så har du, men telefonnummeret stod kanskje ikke her, jeg skulle se. Nei, men jeg skriver bare et strek der da, forløpig. Oi. Customer. Nei, du har ikke... Ordrenummer da. Du har ikke skrevet på ordrenummer her. Her må jo stå et purchase order number, så kan ikke... Nei, det, han vet ikke det. Du skulle egentlig ha skrevet det på... Det er bare å ta et vilt nummer. Ja, det er bare å ta et vilt nummer. Sånn, ja, fint. Og det skulle du egentlig ha fylt på der også, oppdatert den der nå. Sånn at her står det jo requisition-nummer. Det hadde dem. Hvem, du, fikk du den her av noen? Du glemte å skrive på requisition-nummer da. Du må sende den opp til han så han får skrevet på det. Og så har du signert nederst. Ja, det har du gjort, ja, bra. Men øverst i høyre hjørne der skal det stå et nummer på rekvisisjonen. Ja, bare ta et vilkårlig, ikke så dårlig. Nei, bare velg, du kan ta en eller hva som helst. Det er ikke så nøye nå, for vi har jo bare en. Så
Så det bare det et nummer der. Ja, når du ferdig nå, sånn som du og fylt den ut, så skal du skrive navnet ditt, og så signere. Skal bare høre hva de skjer her borte. Ok. Nei, stakk han av, det var dårlig gjort. Stoppet hele forretningsprosessen. Ja, gjorde det, faktisk. Får ikke kjøpt inn noe. Ja, det blir jo siste gangen han får være leverandør da. Nei, må skifte leverandør. Bare gå. Jo, jo, så nå bare anta at han har gjort jobben sin, så tar jeg neste steg. Akkurat. Ja, veldig bra. Og hva neste steg var? Bare slippe den. Ja, pakklista, ja. Nei. Og Guds resept, og ja, på betaling. Ja. Jeg må se på tavla der, motta varer, noen må, hvem er en Tim da, på lagret? Ja, du må anta, selv om leverandøren stakker, så la oss bare anta at han sendte varene til deg da. Ja. Så du må ta den varemottaket du. Det er sikkert bra. Nei, nei. Jeg vil ikke ha noe grønn. Hva jeg får for noe, forresten, tror jeg? Lista. Tim.
Kan vi svare nummer 4, var det? Ja, Tim. Ok, da får du inn den her pakkelista da. Og da må du lage hva du skal gjøre da. Nei, det skal jeg gjøre, for det du... Ja, ikke lagarbeideren som først skal ha kontrollert varene. Ja, du får den her opp i en boks nå, så du åpner, og så ser du ned i boksen, og så ser du at det her ser... Pukket liksom. Ja. Så er det jo sånn til lagerarbeider da. Nei, men du er lagerarbeider, du. Nei. Å nei, unnskyld. Åja, du er accountant, du er riktig, da svarte du rett. Det var nummer 3. Hvem som var Tim? Jeg trodde det var du. Da, ja, unnskyld. Ja, det der nummeren skal jeg endre på, for at jeg tenker rekkefølgen da. Der, nå får du pakkeliste, og den ligger opp med en boks med alle tingene. Så du tar det opp der og ser litt på den, og så skal du fylle ut noe. Vet du hva det er? Ja, og, ja, og så når du har kontrollert og er fornøyd, så skal du fylle ut et dokument. Hva det dokumentet heter. Jeg sjekker at det er riktig nå. Ja, du har jo ikke noe å se på, så du, så du, men det er jo for så vidt det da. Du, ja, i, hva du, så hadde jeg vært lagerarbeidet, så hadde jeg sjekket. Ja. Akkurat. Ja. Men du kunne sjekke det som var oppe i boksen, ikke sant? I boksen. Ja, og så se at det er, Frans, du kommer jo inn, det her er varene som er kjøpt inn da, 201 og 2000 av det andre. Du må se at ok, det er det som er kommet inn. Sant? Greit. Og så kunne en også ha sett om det er det som er bestilt, hvis du hadde orket da, sett på innkjøpsordren. Ja. Men ok, vi antar du gjør det. Og så når du er fornøyd med det her da, så skal du fylle inn et dokument. Og hva det dokumentet heter? Det er ditt her. Hva som står her? Good, ja, varemottak, goods receipt. Ja, så fyller du ut det. Og det skal du sende til noen da, etterpå. Fakturaen skal sendes til Black. Sending something.
Okej, nu får du fakturan. Invoice. Och i principet skulle du ha fått någon från ho också då packlista och inköpsordern från de som jag hade den. Eller en kopi, den ska hämta. Hur är den där packlista, har du den? Kan du sända den till han här på accounting? Där är inköpsordern och så får du packlista nu snart. Okej, okay, tiden går. Ska bara köpa en enkel ting. La oss se nu. Är vi i mål? Okej. Okay. Dere har betalt. Før du betalte, hva du sjekket da? Ok. Kjempebra. Kjempebra. Så det står her. Her er jo dem som er på økonomi, de skal jo sende betaling. Men før du gjør det, så er det jo tre ting du må ha. Faktura. Fra leverandør. Egen så det er, hvem er det som er på accounting? Och Shana, regnskapschefen där ja. Räck upp. Han har ja, fint. Och docker för docker betalar då så är tre ting docker må checka. Man har fått in fakturan, det är grejt från leverantören. Sant? Har du fått det? Fick du faktura? Okej. Okay. Men när du får den så må du checka egen inköpsorder. Så den som på som var i din bedrift som har lagt inköpsordern. Och så måste du också checka att den som har antingen på lager av varumottagsdokumentet. Så du må ha tre ting här. Här är det som kallas three-way handshake i boka. Three-way handshake. Okej. Okay. Det tar två minuter till då med det här. Så vi får fullfört. Går det? Er dere ferdig? Oh, ja, sånn, ja. Så du må gjøre det siden han leverandøren ble borte. Ja. Det er forsinket dere litt. Sånn er det med dårlige leverandører. Thank you.
neste torsdag. Hæ? Ja, altså jeg legger det ut noe etterpå. Ja. De er straks ferdig. Jeg kan si et par ord om det. Så det er som vanlig, så er det ny innlevering nå neste, og fremdeles er det bare sånn dere svarer på noen spørsmål. Så neste der igjen, så blir det at vi gjør noe, da blir øvelsen å gjøre det i SAP, innkjøpet. Så neste, da har jeg bare plukket ut noen spørsmål fra boka, så laget ett selv. Som dere sender inn. Og det er noen som har spurt, sånn at, å, får vi utsettelse og så videre, men det er mye bedre bare sende inn det dere har, så får dere ikke godkjent, får dere frist, ny frist, for da har vi kontroll med hvordan det går. Hvis nå jeg begynner å svare ja, du får utsettelse, så skal jeg holde rede på alt det, pluss at dere glemmer det og så videre, så bare send inn det dere har. Nei, det er opp til hjelpelæreren da, så det må jeg nesten høre med de, etter hvor mye arbeid de har. De tar jo masse kurs selv da, så det er litt sånn. Så de jobber jo jevnt og trutt, men det vet jeg ikke. Så, så nå fikk vi gjennomført et innkjøp, og det er jo alltid litt sånn kaotisk nå, sant? Så, men vi har gjort det manuelt en gang. Så det som lønner seg, og så setter seg ned selv da, tegner den her figuren her. Tegner den opp uten å se på noe, bare prøv å huske hva var det for noe. Ok, det er ikke så mange steg. 1, 2, 3, 4, det er 5 ting å huske. For hvis du har klart å huske de stegene der, de 5 tingene inni her, så er det lett. Ok, skal vi se hvem som gjør det. Da kan du føre på avdelingen overfor her. Så det er lett å huske det. Og så de dokumentene som hører til. Det må dere også huske. Og her er jeg satt i perma, så typisk så er det sant, innkjøpsrekvisisjon, innkjøpsordre, pakkseddel, varemottak, faktura, oversikt over betalinger. Så det er 6 dokument, 5 steg, 6 dokument. Så skjønner litt, hva er de dokumentene? Så derfor jeg tegnet på leverandørene her, for å få det helt klart, at i boka så står jo bare det interne, hva vi gjør internt, men det er jo en leverandør med i bildet her. Og hva gjør han? Så nå har hver av dere spilt en rolle, og så her, David, Martha, Shana, men det er jo ikke sånn, dere må kunne alle rollene. Så bare ta for eksempel hjemme, og så prøv å fylle ut noe som innkjøpssjefen gjør, hvis du var lagersjef, og så videre, sånn at du får drillet det en gang til, prosessen. Og det er litt greit å gjøre det litt i detalj i begynnelsen, for når du kommer på leverandørsiden senere, så skal vi jo leke at vi selger noe. Men da er det samme navnene og samme bedriften, bare at nå er det samme bedriften skal selge noe, og det er jo samme varene de selger, og så videre. Så da har du begynt å få, da går det veldig fort å skjønne hva som foregår i et salg. Så ta og les litt gjennom det og gjør det der. Så tar jeg og legger ut oppgaven. Og som nevnt, her er typisk sånn eksempel, det har vært mange medieoppslag og mange. Her er et eksempel fra Dagens Næringsliv, skal vi se når det er, det var 14 år siden og sånt. Fredag 30. august. Skjematabbe ga 12 krav på 64 millioner. Hva er det de har gjort her da? Tastet feil siffer. Ved en feil skrev Mester Grønns tyske mellomledd T2 i stedet for T1 i skjemaet. Staten firer ikke. Nå må Mester Grønn betale 12 på afrikanske roser som skulle vært tollfri. Så 64 millioner i 12, og de måtte de betale. Han skrev her i bildet at T2 skrev feil. Jeg gjorde det. Ja, og noen andre. Etter at jeg begynte å se på det her, så jeg spurte litt folk som jobber rundt omkring. Så jeg spurte noen som jobber i en sånn baderomskjede. Det heter Lucky Duck. Ikke i Molde da, men i Oslo og Bergen. Og ja, de hadde bestilt lekeender, for det skulle pynte opp i butikken da. Så de hadde bestilt fra Kina lekeene. Sånn gul lekeene som skulle stå i butikken. Så kom de inn til Norge på tollkontoret. Men så tollkontoret at dette er jo en lekeand, det skal jo være sånn CE-godkjent da. Sånn europeisk godkjenning, og at en leke skal være sikkerhetsklarert. Og det var ikke noe problem med det. Leke var bare en plastand, så det var lett å få den sikkerhetsklarert. Men det må gjøres av avsenderen i Kina. Og nå sto noe lekeand i Oslo, og han kineseren, og dem hadde ikke, nei, dem bare sa nei, dem hadde jo fått pengene og alt, og var trakk på skuldrene. Så det ble stående på tollkontoret, de fikk de ikke ut, så sto de noe der, så bare makulerte de hele, de kastet hele partiet da. Og de måtte betale noen 100 000 for det lekeendene som
ingen noen gang så, bare for de hadde glemt, og de burde ha fylt inn at det ikke var en lekeand da. De hadde skrevet på at de hadde stod at det var en lekeand, og leka, de har spesielle krav til leka og dokumentasjon på at de ikke er skadelige og så videre. Jeg vet ikke, jeg kunne ha stått baderomsinteriør, og da hadde de sluppet unna da. Men alle sånne devil is in the details, så selv om du liksom blir litt sånn fremmedgjort med prosessen, du bare sitter på en skjerm og fyller ut, sant? Og det er fort gjort å bare se på et annet skjema som noen andre har brukt. Men det som, så det vi jobber med er litt å prøve å komme litt bak, det er et eller annet som foregår, selv om det bare T-en det står, eller at destination. Så at det betyr noe, og du bør vite hva det betyr. Så det er jo ikke noe vanskelig i seg selv, men du må vite det. Så det er litt sånn med å forstå hva som foregår, det er det vi har holdt med. Hvordan går det med, er dere ferdig? Bra. Men tiden renner ut, så vi sier at det var, jeg legger ut øvelsene, og så må dere svare på den, og så møtes vi neste fredag.